Eventyret Jon Arne Riise startet for 13 år siden, da en 17 år gammel guttepjokk fristet lykken i fyrstedømmet Monaco. To år senere signerer han sin første gullkantede kontrakt. Prinsessene i nabolaget er han ikke like interessert i. Merci beaucoup et bravo et bonne chance pour toi. Det er klart at fyrstefamilien har en del å si. Hva med prinsessene da? Jeg har aldri møtt dem, jeg har bare sett dem og ja, ikke tenkt å bli kjent med dem heller, for det er alt for mye tull som foregår rundt her. Og i Liverpool blir gutten til mann. Det går ut over stakkars onkel Bjørnar. Ja. Ok. Det er første gang på TV også. Og kjapt en yndling hos fansen. De har just opp med Michael Owen 60.000 a week. And that Riise is a bit more. Good player, world class. He's the biggest and best man Liverpool ever had. Både motstandere og barndomskompiser får kjørt seg. Kontring. Skade! Å fy faen! Etter Champions League-triumf og 7 gode år på Anfield står Roma for tur, der han fortsetter i akkurat samme spor. Det tok litt lengre tid enn jeg ville med å bli vant til ting. Det var fordi jeg kanskje ikke forventet helt hvor vanskelig det var med språket. Men så snudde det vår språkbarriere og litt sånn snudde i november eller noe sånt. Og siden det så har det gått en vei oppover. En av våre største fotballstjerner noensinne kan også ta seg den frihet å fleipe litt med de største. Jon Arne Riise, what will it be like to meet the right winger Ronaldo? Well, to be honest, I don't really remember, but you know, I try to respect every opponent. Og når fotballkarrieren en gang tar slutt, har Jon Arne Riise flere strenger å spille på. Mot i brøstet var min store favorittserie da jeg var mindre. Det var jeg elsket den serien, og jeg kunne se igjen litt av folka i dem nå også. Ja, Jon Arne, du er ansatt! Yes!